Det vi tenker er at simulering som metode i undervisning skal bidra til større pasientsikkerhet. Fordelen med å trene med simulering er jo at studentene får øvd seg realistiske scenario. De får også øvd ferdighetstrening på en simulator som er veldig virkelighetstro. Det andre vi tenker på, det er at ferdighetstreninger innimot det de skal gjøre i sykehus og sykehjem og hjemmesykepleie, får de øvd på i et trygt og sikkert miljø her på høyskolen før de skal øve på pasienter. Men hvor realistisk er det egentlig å bruke dukken, så blir det sånn som det er på et sykehus eller på et sykehjem? Det blir jo ikke likedan som på en pasient, så optimalt er det jo ikke. Men den simmen-treget som vi bruker nå, den gjør at studenten blir veldig på i forhold til det virkelige. Simmen kan gråte, simmen kan svette, han kan få blodtrykksfall, han kan gi uttrykk for smerte, han kan snakke. Sånn at det blir veldig virkelighetstro. Nei, men hallo, jeg hørte du ringte på. Hadde du vondt? Vi snakker nå da. Og litt svett i panna, Liv. Ok, ja. Ja. Har du vondt? Ja, tydeligvis en del smerter. Skal vi sjekke operasjonsåret, kanskje? Ja, hva er det du? Kan du sjekke det, så skal jeg ta og se på kurven, ser du, Ingrid? Et veldig godt opplegg fra Lærdal. Som har fulgt veldig godt opp bestillinger og det her med gjennomføring av kursing og opplegg. Så dette her skal bli bra. Det er jeg helt sikker på. Ja. Er det nytt der å bruke simulering på den måten her? Nei. Her på høyskolen, eller? Ja, vi har jo ikke hatt simmen, sånn som, eller simlab, sånn som vi har hatt her nå. Men, sånn som vi har her nå, men vi har jo... Vi har jo simulert øvelser tidligere, men det blir på en litt annen måte. Eller tidligere da. Det er helt klart. Så, sånn blir det litt mer sånn, hva skal jeg si da, fokus på. Og vi må forholde oss til akkurat disse her situasjonene som de lager her. Og vi må lage gode pedagogiske opplegg, ikke sant? Sånn at vi får virkelighetsnære situasjoner som studentene våre kan få øve på. Så fra høsten av så vil denne simuleringsdukka her bli brukt på alle trinn? Ja, innenfor utdanningen, vi har ja, vi har planlagt og vi har laget pedagogisk opplegg som skal nyttes både i første, andre og tredje året på sykepleieutdanningen og i den nye masterutdanningen vår som går innenfor avansert klinisk sykepleie. Så det er allerede på plass, så det, og det er vi veldig glad for. Så vi skal gi et godt tilbud til studentene våre som starter nå til høsten, og som er her allerede selvfølgelig.